Mitt neste stopp denne fancy prisutdelingen. Kjendisene vet ikke hva de har I vente. Nå har jeg huket tak I Hasse Hope og Erik Solbakken fra Karl Johan. Gutter, klar for fest? Ja, absolutt. Hvor viktig det å se bra ut på en sånn fest? Det så du kan... Det viktig å makse seg selv. Ja. Så som med Hasse, han har på en måte masse å gå på, for han, mange vil klassifisere som vakker. Så han, for han det veldig viktig. Ja. For meg, maksen min litt mer sånn, få på meg noe fint, ja. Og så... Ja. Så du må bruke mye tid på å tenke på hvordan du ser ut, og du ikke så farlig til det. Han på tapsen joggebukse, så ser han bedre ut enn meg, og så ser han ut som en dass. Skal så mye til å pynte I rosa, sier de. Åh. Nei, det sånn. Men her greia. Se for deg det verste scenarioet. Du har brukt tid på å finne den perfekte outfitten. Du får en pris, så skal du opp på podiet, og så skal du ta imot Emil. Ja. Og så skal du holde talen din. Ja. Og det en tale som episk. Verdens beste tale. Alt du kjempeforberedt. Men så det noen som sier til deg, du hadde noe mellom tennene. Ja. I come bearing gifts. For jeg har nemlig med meg noe her som dere kan få lov å låne. Her så ta den. Bare sånn, sånn I tilfelle, tenker jeg. Det minner om vanlige tanntråd. Det smaker helt på vanlig. Du øver den. Ja. Det vanlig tanntråd, men det noe litt ekstra spesielt med den. Ja. Og det som spesielt med den... du ferdig, eller? Ja. Ja. Så jeg bare tar din bit også, det går bra. Og så tar jeg din også, Hasse. Det som spesielt med denne tanntråden, det at hvis du bare samler den sammen på denne måten her, så kan du få gjort dette her skikkelig. Så kan du resirkulere den. Ok. Ja. Og det du gjør, du fester den på en tråd sånn som dette her. Så lar du den henge der. Ja. Og når du klar for å resirkulere den, så tar du bare tag I enden. Du gjør det sånn. Nei, nei, nei! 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 Nå vet jeg ikke hva som deg også. Det jeg vite. Det? Det mulig? Det mulig? Det kjempegøy. Når du så med deg, så kan du bare hive den oppi her. Så har du den på resten av kvelden. Men da skjer det noe, da forsvinner hånda mi, da. Nei, nei, det går fint. Hasse. Det en gave fra meg til deg. Tusen takk. Det kjempestort. Tusen takk. Fantastisk. Ha en fin fest. Takk for det fint, og pass på det. Det skal jeg gjøre.